Ja, hei igjen. Da begynner vi på andre økt. Jeg vet ikke hva de tenkte om Erik. Erik Dale, han er jo et bra fyrverkeri. Og meninger og synspunkt, ja, timen gikk fort. Da mener jeg òg. Vi kunne lett ha drevet på 1 time til. Og så kan du jo kanskje lure på da, ja, hva har dette med pensum å gjøre? Men det er litt som jeg sa i samtalen med Erik òg, at for meg, jeg mener det er også viktig å prøve å forstå hva som skjer rundt oss her og nå. Og da særlig i bitcoin-miljøet, og for så vidt kanskje utvida krypto-miljøet. Hvor mye av drivkraften ligger der? Ikke dermed si at forskning og utvikling ellers ikke er viktig, det er det absolutt. Man ser mer på de grunnleggende tingene. Og vi har jo sett at bitcoin kom jo ikke ut av ingenting. Altså, bitcoin var bygd på solid forskning gjort flere tiår før. Så ikke dermed sagt at den delen ikke er viktig. Absolutt ikke. Men det er faktisk òg viktig å følge med på det som skjer rundt oss. Så over på dagens tema. Og det er Vi ble jo ikke helt ferdig med altcoins og forgreininger. Og vi skal òg se litt mer på det her med bitcoin-brukergruppe. Og ut ifra en diskusjon som nå har gått på i Dagens Næringsliv. Ja, bare for å dele skjermen her. Og da håper jeg at vi får opp presentasjonen. Maktfordeling. Altså, vi gikk jo gjennom ulike interessegrupper. Maktfordelingen mellom dem. Og det har vært voldsomt aktuelt nå. Jeg har hatt en diskusjon med Robert Næss. Han er investeringsdirektør i Nordea. Og han hadde et innlegg i Dagens Næringsliv med kritikk av bitcoin. Og vi skal se litt på hovedpunktet i hans kritikk, fordi de går rett inn i det som vi snakket om sist. Det kan være en fin repetisjon og den leksjonen. Så vi begynner med det, og så skal vi gå videre på forgreininga. Forks var også en viktig del av blokkjedeteknologien. Og vi skal se litt på alternative kryptovaluta, såkalt altcoins, som Erik òg var inne på i intervjuet. Men først diskusjonen i Dagens Næringsliv. Robert Næss påstår da at bitcoin er ikke lenger desentralt. Det er historie, påstår han. En slags romantisk historie. For dagens virkelighet, ifølge han, er at fem store mining pools, det jeg kaller gravelaug, kan kontrollere bitcoin. Og han sier da at i stedet for banker som mellomledd, så har bitcoin fått mining pools som mellomledd. Jeg har jo svart han på det, men vi kan ta og se litt på Det er en interessant påstand, da. Jeg mener han er feilaktig. Da kan du jo være med meg og diskutere. Vi skal se litt på det. Robert har rett i, er jo at kinesiske mining pools, gravelaug, på papiret eller i statistikken ser det ut til å kontrollere storparten av graveindustrien. De ser jo La oss ta Binance, som har en kinesisk opphavsperson. Poolin via BTC, F2Pool, Antpool. Vi ser at de til sammen har mer enn halvparten av ressursene.
Og Robert Ness sin påstand at disse kontrollerer egentlig bitcoin, så de kan når som helst slå seg sammen og utføre et 51% angrep, som vi vet en av truslene I et proof of work basert system. Men vi må gå litt nærmere inn på, vi var jo inne på maktfordelingen I maktfordelingsprinsippet overført til bitcoin, der vi har tre sentrale grupper, utviklerne, graverne, bitcoinbrukerne, altså forstått så full norda. Og vi gjorde en tilnærming til maktfordelingsprinsippet, der vi sa at utviklerne I lovgivende, står for den lovgivende delen, altså synonymt med Stortinget. Graveraden I utførende, altså regjeringen. Og bitcoinbrukeraden, fullnodaden, den dømmende makten, altså domstolsapparatet. Mer om graveraden til oppgave først, det jo å samle transaksjoner I blokk. Legge til stadig nye blokker på blokksida, men altså blokken jo for så vidt ikke så interessant I seg selv, det jo transaksjonene det viktige. Blokken bare en praktisk måte å pakke disse på. Så, det transaksjonene som viktige. Så å legge til nye transaksjoner, prosessere, legge til transaksjoner, graveren sin viktigste oppgave. Men vi har også, de også sentrale når det gjelder å signalisere støtte for nye endringer I bitcoin. Koden, oppgraderingen av Bitcoin-programkoden. Vi skal gå nøyere inn på det, men når en større oppgradering skal gjøres I Bitcoin, så må graveren signalisere hvordan vi støtter en slik oppgradering, og så er det sett litt I grenser på hvor mange hvor stor del av reknekraften, rett og slett, hash rate, som må signalisere støtte for at endringen skal bli gjennomført. Den ofte høyere, kan være opp imot, den kan være 95% I enkelte tilfeller, ellers kan den være 90%, 80%, men en stor del av graveren må signalisere støtte. Tilbake til Nessins påstand, hva kan du gjøre med, la oss si at du har mer enn på en eller annen måte så vil aktører med mer enn 50% av reknekraften slå seg sammen og prøve å gjøre ting som ikke bra I bitcoin-nettverket. De kan jo da bruke egne bitcoin flere ganger, altså dobbeltbruk, dobbeltspending. De kan også sensurere transaksjoner på den måten at de kan velge ut hvilke transaksjoner som blir inkludert I neste blokk. I og med at de kontrollerer majoriteten av reknekraften, så vil de ha stor, med stor sannsynlighet være de som finner rett en gyldig hashverdi for neste blokk. Og dermed så kan de velge hvilke transaksjoner som skal inkluderes I den blokken. De kan ikke uten videre, jeg vil si, de kan ikke ta andre sine bitcoin, det viktig. Men det litt menn her også. Hvis vi ser på dette helt teoretisk, og la oss si at bortimot 100% av reknekraften blir kontrollert av krefter som vi ikke ønsker, ja, så har uærlige hensikter om, så kan de jo gjøre om bitcoin-blokktiden langt tilbake I historien. Med det resultatet at mange vil faktisk misse, altså transaksjoner vil bli oppløst. Transaksjoner der du har fått bitcoin tilsendt vil bli oppløst. Du vil jo slik sett misse deg bitcoin I. Så da at graveren ikke kan ta andre sine bitcoin en sannhet med modifikasjon da. De kan teoretisk sett løse opp blokket langt tilbake, men da snakker vi om en ganske stor del av reknekraften I bitcoin-nettverket. Så det blir sagt I chatten her, så kan du også velge å ikke ha transaksjoner helt, ikke ta med noen transaksjoner. Du kan bare
producerar tomma blocker. Det vill säga en block med bara en transaktion, och det är då Coinbase-transaktionen där du tilldelar nya bitcoin till dig själv. Det är en obligatorisk transaktion. Den måste alltid vara i block. Bortsett från den så tränger inte mig några transaktioner. Och så är det väl lika att det skulle ju någon samarbeta och pröva på ett angrepp, så finns det motträck och i nätverket. Och här har vi viktig erfaring från diskussion om blockstörelse som har kulminerat i 2017. Sommaren 2017 så var det en stor diskussion om uppgradering av bitcoin. Och det var ett förslag på bordet som innebar både införing av en ändring som heter SegWit, Segregated Witness, eller Witnesses. En viktig uppgradering som ville göra en del, så ville bland annat göra lättare att utveckla Lightning-nätverket. Men hade andra viktiga sidor vid sig också. Den var kopplad till den här blockstörelsesdiskussionen. Och någon föreslog i ett lucka, på ett lucka möte, någon få aktörer, bland de minera, gravare. De bestämdes då för att pusha fram ett förslag som innebar införing av SegWit, men samtidigt dubbling av blockstörelsen. Och dubbling av blockstörelse kan inte ske, alltså ändring av blockstörelse, öka blockstörelsen kan inte ske utan en så kallad hard fork, alltså en hard förgrening, hard splitting. De flesta fullnoderna ville inte ha en dubbling av blockstörelsen. De ville bara ha införing av SegWit. Detta här spissar sig till och toppar sig runt 1 august. Brukaren sätter då till slut hart mot hart och trua gravaren med en så kallad mjuk förgrening, soft fork. Och då en soft fork utfört av brukaren. Därför heter det user activated soft fork. Alltså den ändringen innebar att de som lastade ner ändringen, alltså den UASF-en, de ville inte godta blocken som inte signaliserade stötte för SegWit. De ville förkasta alla blocken som då från gravarna som inte signaliserade stötte för SegWit. På den måten ville de pressa gravarna till att stötta införingen av SegWit. Det blev till slut ett kompromissförslag som gjorde att SegWit var infört från 1 august. Och så låg det också i detta att kanske skulle det bli en dubbling av blockstörelsen några månader senare. Lite mer usikkert, men det var detta som var kompromissen. Nu var det en splitting i Bitcoin-nätverket 1 august likväl. Den hade nog kommit oavsett och Bitcoin Cash var splittet av. De som vill, för det är det som vill ha en full insikt i denna viktiga händingen i Bitcoins historia och hela diskussionen, anbefaler jag BitMEX Research. BitMEX är en växlingstjänst, en börs, känd börs. Och det är en lite omstritt växlingstjänst, det har varit efterforskat och amerikanska myndigheter har fått saftiga böter. Och det drejer sig om mangel på kundinformation, misstanke om kvittvasking och så vidare och så vidare. Det är ju jag ser. Vi har en som bra kallar forskningsavdelning. De publicerar vad som är mycket intressant. Och bland annat ligger hela den här boken i The Blockchain. Eller kan heta den? The Block. Blockchain War, eller vad den heter. Alltså det är krigen om blockstörelse. Block size wars, ska jag säga. Ja, tack för det. Alla kapitlet ligger ute på den länken här. Så den finns ju också i bok där allt detta är uppsummerat.
Veldig interessant. Men dette blir jo da tilleggsinformasjon for de som er interessert i det. Da var krigen om blokkstørrelse og en viktig lærdom fra 2017. Konklusjonen da, mener jeg, er at Robert Næss tar feil. Gravaraden kan ikke uten videre diktere, de kan ikke diktere bitcoin-utviklingen. Det er et dynamisk samspill, og de andre interessentene har mottrekk de kan gjøre. En annen ting som også er viktig er at et gravelaug, en mining pool, er ikke en bestemt aktør. Det er en sammenslutning av mange, kanskje flere tusen individuelle gravere. Og de kan også helst skifte laug eller pool ganske enkelt. Det er inn og endre en setning i oppsettet, og så har de knyttet seg til en annen pool, en annen laug. Det foregår også viktig utvikling og programvare for, spesielt for graveaktivitet. Firma heter Brains, Brains med to I-a, B-R-A-I-I-N-S. De lager et slags operativsystem for graveaktivitet. Så skal de gi enkeltaktører enda mer kontroll. Styrke enkeltaktørene. Så, forgreining i et blockchain-system kan være av to typer. Det kan være en hard forgreining, en hard fork. Så bildene her er jernbanelinjer, det er jo en hard fork, sant? Her er det en jernbanelinje, så det deler seg i to spor. De to sporene er ikke kompatible, så du må velge den ene eller andre retningen. Du kan ikke kjøre begge to samtidig. Men det finnes i blockchain-verdenen også en såkalt mjuk forgreining, soft fork, og den vil være bakover kompatibel. Det vil si at du tvinger ikke brukeren til å oppgradere. En hard fork, da tvinger du brukeren til å oppgradere, ellers blir de rett og slett sett på sidelinjen og havner på feil spor. Voldsomt viktig. Dette kan ha store implikasjoner for utviklingen i et blockchain-system, og det har det hatt, har vi sett. Og her kommer noe viktig. Så kanskje det er ikke helt intuitivt. En soft fork, altså en mjuk forgreining, det er en innstramming på reglene. Det er jo litt ulogisk. Se på figuren her. Den svarte sirkelen illustrerer de opprinnelige reglene. Vi snakker jo om programvaren, vi snakker om konsensusreglene her. Og hvis du strammer inn, så er du fortsatt innenfor det opprinnelige universet. Hvis du derimot utvider reglene, legger til nye regler som ikke var der fra før, utvider du mulighetsrommet for å bruke det igjen. Og du ser at du får et nytt område utenfor det opprinnelige, utenfor de opprinnelige konsensusreglene. Og så en hard forgreining er slakking eller utviding av reglene, en mjuk forgreining er innstramming av reglene. Og så blir sagt i chatten her, Ethereum fikk jo da en ufrivillig hard forgreining bare for kort tid siden. Men det var på grunn av en feil i klient i fullnode-program. Ja, vi skal også se litt på ulik filosofi når det gjelder måten oppgraderingen skjer på i blockchain. Andreas Antonopoulos, han har en fin analogi eller en illustrasjon av dette. Tenk deg at du har en vegetarrestaurant. Hvis denne restauranten plutselig begynner å tilby kjøttretter på menyen, så vil det være en hard fork. Du utvider da menyen med ting som ikke var der for før. Men det viktige, de som da er vegetarianere, kan på en måte ikke. La oss si at det bare blir kjøttrettet, det kan ikke gå der lenger.
softfolk på den restaurangen vill däremot vara och bara tillby veganrätta. Alltså det går från att vara en vegetarrestaurang till att bli en veganrestaurang. Alla vegetarianer kan fortsatt gå där och äta. För de vill fortsatt bara få mat innanför deras valte domäner, så att säga. Så vegan är softfolk, kött är hardfolk. Och så är det en del intressant följe och en split eller en förgrening i bitcoin och för så vidt ett kryptovalutasystem. Hvis du äger kryptovaluta, lasta med helst i bitcoin. Hvis du äger bitcoin från förr, och nu kommer jag rulla tillbaka till 2017, 1 august. 2 august, eller för så vidt 1 august, senare på dagen, så ser du plötsligt att du har fått dubbelt så många bitcoin som du hade. Det är ju fantastiska nyheter. Du blir rik på att inte göra någonting, eller blir du egentligen då? Den nästa tanken är ju att detta kanske blir lite förvirrande. På en måte så kan en slik hard förgrening i en kryptovaluta förtona sig som en emission i ett aktieselskap. Du kan riskera att få utvattna värderen, men du kan också få fram underliggande värderingar så att den samlade värderingen av de två nya valutan blir högre än värderingen av den gamla valutan. Och så är det en del problematiska sidor i det ögonblicket en slik splitting sker. Du kan riskera att bruka fel bitcoin, fel kryptovaluta, hvis du är uheldig, oförsiktig, hvis det inte är lagt in beskyttelse från utvecklarnas sida. Detta var delvis tillfälle i bitcoin cash-splittingen. Då kan du riskera att missa mesteparten av värderingen din. Så ett viktigt råd i förbindelse med en hard förgrening, en splitting, så sker stadig väck i bitcoin-systemet, men vi hör ju så regel inte om alla dessa här avartaden av bitcoin. Viktigaste här, sitt stille i båten. Inte företar någonting. För du riskerar att missa den äkta bitcoin hvis du vill. Hvis du blir lite överivrig och ska pröva att få ut värdier i den nya valutan. Det viktigaste här är att inte företa sig någonting. Sitt helt i ro. Här är bilder och ett förenklat bild av bitcoin blockchain fram till splittelsen 1 august. De gröna blocken då ser vi där har jag en bitcoin på den gamla blockchain för splittelsen uppstod. Efter 1 august så fick vi plötsligt en BTC och vi fick också en BCH. Bitcoin Cash. Och det är ju för det att de två oavhängiga blockchain, de har felles historia för 1 august. Begge pekar tillbaka på den bitcoin som vi ägde för 1 august. Och hvis du är oförsiktig, så kunde du riskera då, och hvis du då gjorde en kjapp transaktion, trodde kanske att här ska du casha in bitcoin cash, men han fortsatt var värt något, så kunde du riskera att bruka fel bitcoin, alltså för du kunde bruka då bitcoin core, bitcoin din. Risikabelt. Så det är något som heter replay och replay-angrepp. Så då går du upp och bevisst utnyttjar den förvirringen som uppstår när du har en slik splittelse. Och hvis inte utvecklaren har lagt in beskyttelse mot så kallt replay, så riskerar du alltså då. Ja. Bitcoin Cash har ju igen splittat och det är ett surr och rot utan like. Ja. Vi var inne på Bitcoin SV, vi ska inte bruka tid på det, men som vi var inne på, bara det faktum att det är nämnt i en rapport från Norges Bank menar jag är nästan skandalig. Nog sagt om det.
ikke vi sier mer om det. Altså det er to måter å oppgradere blockchain-systemet på. Det er gjennom en hard forgreining. Da forandrer du koden slik at den ikke blir bakoverkompatibel. Du tvinger egentlig brukeren til å oppgradere. Hvis ikke så blir det sett på sidelinja. Og du har en mjuk forgreining der du gjør endringer slik at du fortsatt heller på ett og samme spor. Og alle kan kjøre i lag. Brukeren trenger ikke å oppgradere om ikke de vil. Det skjer ikke noe alvorlig. Bitcoin sin utviklingsfilosofi er konservativ. Så det viktigste er å ikke tvinge brukeren. Altså, brukeren her er fullnoda. Ikke tvinge det til å måtte oppgradere. Dette har vært... Det har vært viktig hele tiden i Bitcoins historie, men vært viktigere og viktigere. Og den hendelsen i 2017 forsterker nok den filosofien og det synet. Det gjør jo at det er faktisk begrenset hva som kan gjøres med den sentrale Bitcoin-programvaren. Hvor vi kan sammenligne det med de sentrale internettprotokollene, altså TCP/IP. Ingen vil finne på å gjøre radikale endringer i TCP/IP. Det vil jo være vanvittig, sant? For da risikerer du at stor del av internett plutselig ikke fungerer lenger. Og slik tenker også Bitcoin-miljøet. Kan ikke risikere noe som gjør at du setter store deler av miljøet på sin linje. Så kompatibilitet, stabilitet, svært viktig. Og viktigere til større utbredning, til større verdier i systemet. Så med Ethereum, som vi var inne på i samtalen med Erik. Ethereum og mange andre blokkjeder har en annen, har motsatt strategi. Der er det move fast, break things, som gjelder. Og der er det planlagde hard forks, harde forgreininger i utviklingsplanen. Det skal være et par hard forks i løpet av i hvert år, ifølge Ethereum sin langtidsplan. Og deres filosofi botner jo i at det er mye mer eksperimenterende enn Bitcoin. Med vilje, vi må se på dette, vi skal se på det når vi kommer inn på, vi skal se på Ethereum nærmere. Altså det ligger jo i Ethereum sitt opphav. Grunnen til at Ethereum var laget var jo at de som står bak danningen eller utviklingen av Ethereum var ikke fornøyde med den konservative filosofien i Bitcoin. De ville gjøre ting som ikke var mulig i Bitcoin, og de ville gjøre det fort. Og dermed ble Ethereum laget. Og den filosofien har jo fulgt den valutaen, kryptovalutaen, den blockchain. Og er for så vidt rådende nå. Og nå gjør det jo ikke bare en... altså den nye Ethereum ser under utvikling og snart skal... Han er jo ikke helt operativ enda, men de begynte å lempe ting over fra dagens Ethereum til den nye Ethereum. Altså Ethereum 2.0. Det er egentlig et helt nytt system. Du kan se det på to måter. Det ene er jo at det bare er en fortsettelse av Ethereums utviklingsfilosofi, bare i andre potens, at rett og slett lager en ny blockchain. Det er jo det de egentlig gjør da. De lager et helt nytt system. Den andre måten å se det på er jo at Ethereum 1.0 da hele prosjekt. Jeg tenker at det er kanskje litt sterke ord da, og fordi vi skal se på Ethereum. Ethereum er viktig i kryptoverden og har en del ting som Bitcoin også i høyeste grad nyter godt av. Så det blir for enkelt å si at Ethereum var et feilet prosjekt. Og, en del Bitcoin-tilhengere mener også at Ethereum er svindel.
Jeg er på linje med Erik Dale her. Ethereum er interessant av mange grunner, med litt andre grunner enn Bitcoin da. Og de har sine ulike sterke sider og ulike, fulle ulike roller, rett og slett. Jeg tror de kan også være delvis utfyllende. Men det er klart det er mange som ser på disse som konkurrerende system. Både innenfor Bitcoin og innenfor Ethereum. Uppgradering igen. Det är en grupp som må uppgradera och ved en så kallad mjuk förgrening, soft fork. Gravaren må uppgradera. Det är därför uppgraderingspolitiken i Bitcoin är så han är. Alltså gravaren må signalisera stötte för väsentliga uppgraderingar. Och varför är det så? Varför må gravaren oppgradera. Det kjører jo fullnoder, så alle andre, og det gjelder jo samme regler for deres fullnoder som for andre sine fullnoder. Hvorfor må de likevel oppgradera? Jeg kan ta svar med en gang. Det letteste er kanskje å se på det som et eksempel. La oss si at blokkstørrelsen var redusert fra 1 megabyte til 750 kilobyte. En graver som ikke har oppgradert programvaret sin risikerer å produsere 1 megabyte blokket, og det vil bli avvist av alle som har oppgradert. Dermed så er det bortkastet arbeid. Det er ekstremt viktig at alle graverne oppgraderer til siste versjon av programvaret, ellers så risikerer de å produsere blokket som vil bli avvist. Og du får jo da egentlig splitting av blokkskjøer, hvis noe likt skulle skje. Så det er grunnen til at alle gravere må oppgradere selv med en softfork. Ja, det var bare et gammelt bilde egentlig, alle avvartene med splittingene og bitcoin. Jeg tror, jeg har ikke talt, men det er sikkert over 100 ulike bitcoin-varianter. Altså, så det var splittet av fra bitcoin-kolen. Kryptouniverset då till slut, det är ju ett enormt tal kryptovaluta. Jag har brukt CoinMarketCap här, så väl är de mest brukte tjänsten av översikten och kryptovaluta. Och så må vi samtidigt vara glad över den är ägd av Binance. Så jag har valt att bruka den likaväl, för den är de mest brukte. Vi får satsa på att Binance är ryddiga. På, i alla fall på dessa ting då, översikt. Ja. Mer än 12 000 registrerade kryptovaluta. Och detta är uka dag för dag. I tillägg så har vi ju, jag tror, alltså men, hvis vi tänker på tokens då är också en form för kryptovaluta. Men så existerar på andra blockkedjor. Særlig Ethereum. Hvis vi ser på det også, så er tallet 100 000 vis ulike token. Token pluss kryptovaluta. Når jeg snakker om kryptovaluta her, så er det valuta som har sin egen underliggende blokkjede. Token eksisterer på en annen side blokkjede. Der er det i verdskapsblokkjede, om du vil. Det er på en måte hoved, kanskje et hovedskille mellom kryptovaluta og token. Selv om det er grensen er litt uklare. Og alt annet enn Bitcoin Core er under paraplyen altcoins, alternative valuta. Kort oppdeling i dag. Bare for å se på her. Her kan vi snakke om det som heter long tail, altså den lange halen. Hvis vi i alle fall ser på verdimessig da. Vi har to store kryptovaluta, det er Bitcoin og Ethereum. Det er de to eneste som har en markedsverdi som er mer enn 100 milliarder dollar. CoinMarketCap eier Binance, ja, det var jeg inne på. Så ta opplysningene der med, vi er litt ekstra kritisk når vi bruker CoinMarketCap, men i og med at den er så mye brukt, så bruker vi den likevel.
Det är 14 kryptovaluta i ögonblicket, så är det mellan 10 och 100 miljarder i marknadsvärde. Det är 73 mellan 1 och 10 miljarder. Och så är det alltså den långa halen då. Mer än 12 000 strån och mindre än 1 miljard. Det är många år som alltså inte har något värde helt enkelt. Jag har ju tillit mig att sätta på märkelappar här, och det är ju inte akademiskt märkelappar och begynna i forskning detta här, men likaväl då. Jag vill säga Bitcoin och Ethereum står ut så speciellt i alla sammanhang och värdemässigt. Det är enkelt intressanta projekt efter dessa två. Så är det en god del tvilsom projekt därefter, och så har vi 99% så då är röckla rätt och slett. Jag tycker inte mer att säga om det. Detta kurset är absolut inte något investeringskurs, tips eller råd om investering. Jag vill lika väl komma med råd. Håll dig långt under det mesta och där det finner på market cap. Extremt risikofyllt. Ja. Och så är det också då att det marknadsvärde är slik så coin market cap målar och andra översiktstjänster. Det är egentligen ett dåligt mål. Men det ska vi se lite på senare. Varför någon är intressant? Jag har plockat lite tillfälligt, men jag har plockat någon altcoin. Men inte för det är intressant för all del. Ripple, ops, inte för det. Alltså den är intressant för det han har varit uppe bland de mest de med högst marknadsvärde, men det är mycket så är mildt sagt tvilsamt med Ripple. Men det är likaväl mycket omtalt, så jag har plockat ett knippe här. Ripple, det är en så kallt, har ju egentligen marknadsfört sig den bankvänliga kryptovalutan. Stärkt centraliserat. Har varit i sökelys från SEC i USA. Och det var ju väntat att det ville slå hårt ner på Ripple. Och det har ju likaväl inte skett då. Och det är ju en del som nu menar att hvis SEC inte klart att ta Ripple, hvordan i all verden skal de da kunne gå etter andre projekt? Ja, nu citerer jeg diverse podcaster, men det er jo noe der. Vi har Monero. Interessant fordi den er jo fullt ut, mer eller mindre fullt ut anonym i motsetning til Bitcoin. Det er jo en, på sett og vis en klon av Bitcoin. Så införs en litet annan hantering av signaturer, så kallade ringsignaturer, så ger den mycket mer anonym än Bitcoin. Monero har varit central i den så kallade Hagen-saken, så de säkert känner till. Det var ju Monero, kravet var ju pengar i Monero. Så var på en måte intressant. Du kunde förstå det utifrån anonymiteten, men alltså likviditeten, alltså tillgängligheten av Monero, är ju extremt dålig, sant? Eller sammanlignat med Bitcoin och för så vidt Ethereum, sant? Så bara då att komma upp med så pass stor sum som det var snack om här vill ju vara vanskelig och vill skapa stor bölge i Monero-systemet. Vi har Litecoin, så en av de få ser ju en direkt för så vidt klon av Bitcoin, där det enten är gånger med 4 eller delt på 4. Det är 84 miljoner Litecoin. 4 gånger så mycket som i Bitcoin. Blockfrekvensen är 2,5 minut. En fjärdedel av Bitcoin. Så du kan säga, jag har gjort det också enkelt. Gånger med 4 eller delt på 4. Lite in i koden. Men Litecoin är en av de få som faktiskt har varit uppe bland, låt oss säga det, 10-20 mest värdefulla kryptovalutan. Se och starten i grunden. Det har marknadsfört sig så kryptovärldens sölj där Bitcoin är guld, så de prövar inte vara konkurrent i Bitcoin, men de prövar vara en plattform. I och med att koden är så lik med Bitcoin, så prövar de att vara en slags utvecklingsalternativ och utvecklingsplattform för Bitcoin-ändringar. Kan raskt ta i bruk planlagda ändringar på Litecoin. Det är så planlagt i Bitcoin. Ethereum Classic nämner jag för det var ett resultat av en
omstridt splitting i Ethereum blockchain i 2016, The DAO. Vi skal inn sjøen her, og den og den er vel også en, bør være en del av pensum her, fordi den sier mye om hva som kan gå gale i et blockchain-system, og da her på Ethereum. Egentlig er den opprinnelige Ethereum, det var jo Ethereum som på sett og vis, det som kjennes som Ethereum i dag, sporer av og ruller tilbake. Gjorde om transaktioner altså då i The DAO. Men vi ska se på The DAO lite senare. Ethereum Classic är fortsatt uppe bland de ja, de har ju bevegat sig upp och ner och är väl inte en stor kryptovaluta så liksom. Det som blir spännande är när Ethereum går över till 2.0. Hva skjer da med Ethereum 1.0? Altså, den viktigste forandringen på Ethereum 1.0 og 2.0 er kanskje konsensusmetoden. Ethereum går ifra proof of work, som så, Bitcoin går over til proof of stake. Hva vil skje med Ethereum 1.0? Vil han bare dø hen? Kan vi rett og slett tenke oss en sammenslåing av Ethereum Classic og Ethereum 1.0. Altså, det vil jo i så fall være første gang at to kryptovaluta, altså første gang du får en fusion, altså så langt har vi kun sett fisjoner, altså en splittelse i kryptoverden. Her er det kanskje duket for en fusion. Det er bare mine spekulasjoner her altså. Ja, Litecoin for Mimble Bimble er et eksempel på at Litecoin raskt kan innføre ting så Bitcoin må bruke lenger tid på, og Mimble Bimble er jo en anonymiseringsstyrking av anonymiteten. Så her er et knippe helt til slutt her med noen utvalgte Ethereum-konkurrenter. Ethereum sliter nå med kapasiteten, har gjort det i flere omganger, men nå er det ganske presserende. Koster, altså særlig på grunn av NFT-hysteriet, non-fungible tokens, som vi må omtale litt i kurset. Her kan du risikere å betale flere hundre dollar i gebyr. Og ikke nok med det, du kan risikere å betale det uten å få gjennomført transaksjonen også. Så det er ganske alvorlig, og da ser jo andre sitt snitt til å stjele fra Ethereum. Solana, Tron, Cardano, Polkadot er mer eller mindre, det er Ethereum-konkurrenter. Det er Tibur, sier de. Mer kapasitet, raskere transaksjoner, billigere transaksjoner, alt altså Ethereum sliter med. Så, på en måte er det litt ironisk, for tidligere så kritiserte jo Ethereum-tilhengere Bitcoin for å være alt for dyrt, alt for høye transaksjoner, alt for dårlig kapasitet. Og på sett og vis har de nå smaket egenmedisin da, hvis jeg skal være litt stygg med Ethereum. Men klart at Ethereum blir truet her fra disse som kommer bak. Da har de hatt i felles alle de Ethereum-konkurrentene er sløst, at de er mer sentraliserte enn Ethereum. Det denne her blockchain-trilemmaet. Desentralitet, sikkerhet, kapasitet. Alle andre enn Bitcoin har offret i større eller mindre grad desentralitet for å oppnå større kapasitet. Og disse fire som jeg nevner her, de har offret desentralitet for å være raskere enn Ethereum. Ja, her var i chatten ser det store summer i gebyr på Ethereum. Det er ganske formidabelt. Ja, det var med vegs ende i dag. Jeg har fortsatt problemer med feideinnloggingen, men jeg har tilgang til Canvas, så det jeg ikke har uten videre fått tilgang til
Jeg sliter litt med Curipod. Jeg skal prøve å fikse det. Men jeg skal se å få tilbake ID-inloggingen. Det jeg skal gjøre, altså flere har etterspurt nå flere ganger, er å legge ut eksempel på eksamensoppgaver. Så skal jeg også få lagt i flere spørsmål i arbeidskravet, for at de har noe å jobbe med. Forhåpentligvis skal jeg få gjort det i løpet av helgen til neste gang vi møtes. Og det er da mandag. Så da må de ha god helg, og så snakkes vi på mandag. Takk for i dag.